Y las vas. Milagrosa. Formas, volvió. ¿Lo del file? No, lo pinto espirlado. More life. More life? Andar en hash filmra. Andar en el hash trick y podemos jugar live, ¿verdad? Yo que trodde en el... Men den är ganska kort och skjuter. Ja. Nu kommer den nya ting. Men kanske du må... Där är den. Där är den. Ja, ja. Det blev fel link. Hur kan jag redigera den här? Där. Ja, men jag är uppe på mig. Ja, men så... Åja, ah, då hade jag satt där. Nej, jag kan kanske inte redigera det till. Check. Vill du checka? Och jag är på mail. Jag vill gå in på själva linken. Nu är det riktigt. Thank you.
Thank you.
3,80 kanskje. 3? Tusen takk, jeg skal bare sjekke. Thank you.
Jeg foreslår meg selv som ordstyrer, og Mari som referent.
Det kommer til å bli litt avstemning og sånn etter hvert, kommer litt tilbake til det. Men det altså da, for å endre en statutt, så krever det 2/3 flertall. Hvis man skal ha et vanlig vedtak, så krever det bare et ordinært flertall. Hva kan vi gjøre ved håndsavrekning? Yes. Da skal vi bare gønne på med første sak I sakslisten, med mindre det noen innvendinger innspill til innvendingvis. Nei, da går vi rett over til det som synsberetning. Synsberetning jo først og fremst for å vise dere hva vi har foretatt oss det siste året. Så jeg kommer til å ha en nok så bildebasert presentasjon, bare å skyte inn spørsmål eller innspill I deg. Yes, da har vi litt. Jeg har vært så heldig å få lov å være leder for denne regjeringen her dette året. Vi har tatt opp etter at jeg har vært formann I februar-tur, og jeg har sittet nå I EK. Det en gjennomgang av året fra start til vi tok over på forrige generalforsamling og til I dag. Det hele begynte med folkeslag. Veldig fint vær. Mange kvinner og litt som et opp. Se her. Vi kan prøve videre til stedagsvang. Ganske, ganske mye det året. Vi kan prøve å gjøre det ganske kjapt. Så, ja, det går rett litt fort, men som sagt, bare komme med spørsmål. Og I forhold til Benjamin, det var veldig fortjent, tror jeg. Han var veldig fornøyd med prisen. Jeg tror jeg satte veldig pris på det. Veldig bra, så jeg tykker at det var så mange som møtte opp. Så til meg I år hadde vi flaks med at det var alt relativt greit med de flestes eksamener. Så det var solid oppmøte på Borgertorget. Veldig hyggelig. Fin dag med mye mennesker. Mye kjøring. Og litt fremtidig. Og Norge kaffe, det var jo fint. Etter 17. mai ligger en eksamenrolle. Da blir det kjørt med Game of Thrones episode hver handdag. Veldig hyggelig for de som kom inn til deg, fikk litt mindre eksamenpress. Du ble også grillet veldig mye. Faktisk 46 dager ut på rad. Vi har veldig eksamenrolle. I all slags vær. Jeg vet at Sindre Lørdal har en teori om at det finnes en korrelasjon mellom mengden av grilling og mengden av koking med linje. Den litt dokumentert, men den perfekt å ta. Etter sommer før sommeret, da hadde vi vår første strategisamling, eller gruppetur med styret. Og vi la strategi og satte litt tent I prosjekt og diverse for året som kom. Og så veldig fokus på teambuilding. Nei, jeg kan ikke få fine bilder her, altså. Det var greit å... Jeg tilbake, så var det rett inn I fallerådet. Masse, eller nok så mange. Det var noen førsteklassinger. Det var veldig ufeldig samme. Men det var en veldig gira gjeng. Så det satte vi veldig frist på. Bra gjeng, så jeg tror det ble en god fallerådet for de fleste. Jeg tror det første gang en linjetrening har blitt kastet ut kollektivt fra samfunnet. Jeg vet ikke om det en bra ting eller en dårlig ting, men vi tror det var bra trekk, da. Hvor mye flinke han sa det fattere, så fikk dette til å gå I orden. Yes, fattere orden vår. Det gjorde slik at vi tok med de som kom fra I begynnelsen min fjerdeveise, fra andre høyskoler og universiteter. Så de var med på den ordinære fattereorden, og hadde da fattere fra sin egen klassetrinn. Det fikk vi mye gode tilbakemeldinger på, så det tror jeg var et godt tiltak. Og de hadde da fadderesvang fra egentlig, når vi kjente det. I tillegg så organiserte vi da en internasjonal kveld, fordi at den tidligere med at internasjonale ikke med så mye fadderopplegget, og da fordi de hadde opplegget regi av helsen. Så vi kjørte en internasjonal kveld I stedet for å gi dem informasjon, og da fikk vi jo ca. 20 nye medlemmer I vandre. Så det var veldig, veldig gutt, så de som ville ha informasjon, de får det nå på mail da, som medlemmer av vandre. Så det en del som har vært med videre, men mange av disse her også skulle bare være et semester, så vi var med på høstsemesteret, og så det hjemme nå. Varslingen gikk veldig smertefritt for seg I år. Du tenker på at det var lite media som møtte opp. Jeg vet ikke om det var like smertefritt for de som var med, men jeg så det de fleste at man fikk en positiv opplevelse ut av det hele, man ser det med resten av. Jeg hadde også æren av å få besøk av Neptunus I egen øyeperson.
Og han må også litt ansvar for å mate fiskene. Jeg tror alle jeg snakket om sa at det har vært ful, selv om det selvfølgelig ble
for enkelte enn... Men under jubileet så har vi holdt Magnus Valgby-møte. Utrolig bra møte der. Vi har fikk inn 209 stemmer fra. Og det vel 185 klasser registrert i Teto, så det sier ikke om hvor fullt det var. Og vi fikk da en ny formann som dere vet. Hun sitter der og skal ta over scenen i dag. Så jeg har alt tro på at det kommer til å bli veldig, veldig bra. Det lov å være litt sliten etter å ha vunnet... tidligere formen i Mandre var revidert. Så vi var cirka 30 stykker som var samlet. Utrolig bra gjeng som var her. Han karen i midten her heter Harald Kilde. Han var formann i 1955 og 85 år gammel. Så det var en god spredning på hvem som var her. De ga virkelig gass. Vi har også noen av disse gutta her som var med på styreport på kjellet faktisk og stod og trykket ut 3 liters lillejakke. Noen ting generelt så vil jeg si at de var veldig imponerte og veldig fornøyde over sånn som andre har blitt. Jeg tror det har skjedd veldig mye, så ikke i min tid, men i de senere på måte, årene, fra, hvis man ser fra 90-tallet kanskje, frem til nå, så har det skjedd mye andre, og det har vokst mye. Og de var veldig fornøyde med statens skrivning generelt. Da. Så mye sånn skrivemail etter det. Så det var veldig positivt og positivt da. I tillegg til det ble det oppført en ny bisamiral. Mandre skal alltid ha 2 bisamiraler, og Jekke Lundsen gikk bort for cirka 2 år siden. Så er det nå en ny som har tatt over, det er Karl Lundsen, tidligere instruktleder. Han ble da valgt etter å ha konsultert meg ganske nøye med tidligere formen i Mandre, som kom innskyld på veldig mye kultur. Han er med i verdig kandidat, og det ble bra bra fyr. Yes, etter det så var folk litt slitne. Vi kjørte på litt dataspill spillkveld. Mandre la også nå ganske mye spill kjøpt inn, som det bare er å låne. Så det er bare å ta kontakt, så er det å låne masse forskjellige typer brettspill og forskjellige sånt. Regattaen kom nesten 2 uker etter jeg ble ferdig. Full påverning i år også, veldig bra. Mye... noen holdt mer til noen andre. Veldig bra dag, selv om været var litt av og på. Ja, avslutt med konsert med Skitakten, så det så aldri bra. Så god. I tillegg så er det en veldig positiv aspekt i regatten, at vi har redusert drikkebøkene veldig. Det er kanskje ikke alt som er klar over det, men hvis vi tar med medverket inn på studentbøkene, så får vi ganske solide bøter. Og de var ganske høye tidligere, så har de blitt redusert ganske kraftig. Så det er jo blitt en linjær regresjon på den grafen. Og i 2045 så blir faktisk skatten gratis. Yes, Oliver tok en generasjon på initiativ som hyggelig sjakkenutias. Så det arrangerer Mandrets sjakkenering. Så det er lov, så har vi ca. 15-20 på møte. Og det stod akkurat ikke på konkurranseinstinkt eller konsentrasjon til prosjektet. Da var Knut Kronteig-Jaksen som han vant hele gjerne. Yes, da blir det nærmest deg i dag. Påskilja. Da nærmest deg påske. Altså, veldig, veldig fint. Yes. Jeg tenker at jeg skal si bare et kort, helt avskrivelig. Jeg mener, det kommer litt på årtiden da. Men se litt på de prosjektene som kanskje ikke er så tydelige utenfra. For noen er veldig synlige som du har gjort, og så er det noen som er litt mindre synlige. Kraftgang er ganske synlig. I tillegg har det pågått en sak i linjeforeningssamarbeidet, eller linjeledeforumene, som er alle linjelederne på Gløshaven som samles hjemme. Og det har vært en sak nå hvor vi jobber med å revidere samarbeidsavtalet mellom bedriftsetatene på Gløshaven. Det er for å sikre mer rettferdig samarbeid, fordi det er noen enkelte bedriftsetater som har jobbet litt sånn de beste at de kan gi bedriftspresentasjonene flere enn sin egen linje. Så det er noen av dere som har kommet til meg og vist på det, så jeg har tatt det videre. Så det er særlig energi og miljø og egentlig vi som har ført den saken. Da. Så nå er det en veldig heftig revisjon da, av den samarbeidsavtalen, som forhåpentligvis samarbeidet mellom bedriftskontaktene blir enda mer rettferdig. At vi sikrer våre interesse her.
Det ikke noe særlig resultatet enda, det kommer nok etter sommeren først. Da har vi en lang tid. I tillegg så det jo en ganske signifikant opprydding i økonomien, det skal jeg ikke si så mye om, det kommer tydelig. Men det til slutt Bjørn som har tatt, gjort veldig, veldig store grep i økonomien. Vi har NVA-registrert oss, og vi har noen veldig, veldig ryddig økonomi, også sammenlignet med de andre innføringene. En av de ryddigste jeg har vært, kanskje det ryddigste. Det viktig, selv om det ingen merker det, så lenge ikke får noen innsiden og får noen bøter, men det en viktig ting som har skjedd, det han her. Inflasjon er kort og enkelt forklart konsumprisindeksen, også kalt en prisstigning. Det da hva prisen øker med årlig. Og dette da grafen som har økt seg de siste årene. Prisstigningen ser dere er nå cirka på 2,5-3%. Og Norges Bank, så heter det så fint at de ønsker at denne skal ligge på 2,5%. Det da høyere enn hva vi har i dag i banken. Så kort fortalt enkelt, så taper vi differansen der. Styringsrenten satt i 0,5. Det det bankene bruker for å sette renten de har på sine sparekontor og huskontor og så videre. Så kommer vi litt videre til forslaget som vi bare har sett på. Dette her heter veldig pent et globalt indeksfond. Globalt betyr at dette et fond som satser veldig bredt. Det satser på forskjellige markeder. Innenfor de forskjellige markedene så satser den for eksempel både på Microsoft og Apple. Så denne her har et mål og ønske om å følge den indeksen, altså den gjennomsnittlige utviklingen til disse to selskapene og mange, mange flere.
Så hvis Microsoft går til helse, så går ikke Apple til helse. Så da vil den følge snittet av denne utviklingen her. Og det ikke bestemt at det her vi ønsker å sette inn i innvåret. Dette bare et forslag som sett på til nå så langt i prosessen. Dette her den indeksen som global. Den her som du ser, så dette her siden oppstart 1969. Og dette sånn verden har utviklet seg siden. Så det ikke noe tvil om at det en klar progresjon oppover. Og det så ser vi at det ikke gir. I 2012 det finnes ikke et fall som gratis når det lenger enn 2012. Da det systemet får tak i. Så dette det disse globale indeksfondene ønsker å tilstrebe og spare til. Nei, og følge. Det spørsmål så langt? Og så kommer vi til vurderingen på forslaget. Forskjellen på fond og aksjer, det at banalt og enkelt, satser du på en aksje, så putter du alle pengene på en hest. Putter du det i et fond, så betaler du en ekspert for å putte pengene på flere hester, altså flere aksjer innenfor et fond. Det finnes også andre måter man kan investere i, men det ikke noe vi tror heldige for mange, så det veldig det representerer en del høyere risiko. Så har vi et par andre ting som relevant for mandere. Det tilgjengeligheten og tidssparingshorisonten til mandere og BK. Og tilgjengeligheten ligger på rundt 3-4 dager, så det vil si at hvis jeg trenger pengene nå, og vi trenger det til verden du skal være mandere og trenger penger til, så får vi realisert det på 3-4 dager. Det kan gå fortere. Og det absolutt, du kan absolutt argumentere for at det at vi har en sparingshorisont på 3-5 år her i Mandre og BK. Og det kommer, står det litt i svinnet så, og det kommer også frem gjennom BKs regnskap. Og så det disse tiltakene for å minimere risiko for risiko. Det risiko av penger å investere penger. Det historisk avkastning, jeg gir ingen garanti for at det går oppover videre fremover. Og derfor så har jeg snakket med noen som god på det og prøvd å så godt som det gjøre å sette meg inn det. Og kort greit, anbefalingen det også ikke investere hele investeringsløpet en gang, men redusere det, og heller ha et månedlig sparingsløp. Så dette det konkrete forslaget vi ser på. Nå har jeg tatt en årlig rente på 2,5%, og da inflasjonen, bare for et rent eksempel. Vi setter inn 300 000, altså et mindre beløp. Vi kunne ha satt inn mer med den pengesiden vi har i dag. Og så sparer vi månedlig 10 000. Så dette bare en enkel modell på hvordan det blir gått videre. Så det minker risiko, det å ha månedlig sparingsbeløp. Og så heter det også at hvis du har fall på børsen, så du ønsker å øke dette månedlig sparingsbeløpet. Da det egentlig veldig enkelt som at hvis bananen koster 100 kroner den dagen, og det begynner å gå ned til 50 kroner, da har du lyst til å bruke mer penger, for da får du mer bananen pengene. Så her forslaget. Det står også foran dere. Det forslaget om å opprette en mindre forvaltningsgruppe på to representanter fra Mandre og to representanter fra BK. Det sikrer god kommunikasjon og samarbeid på tvers av de to. Og så heter det litt fint, det ikke et ønske om å ta en nødvendig risiko av at Mandrets penger og Mandrets sin interesse skal være beste fokus. Og et forslag om at vi må presentere en rapport, og selvfølgelig at gruppemøtet skal ha en full gjennomsynsrett fra oversikt. Spørsmål? Ja, når vi ser en gruppe sånn at to representanter fra Mandre og to representanter fra Mandre, er det da Mandre styrer, eller kan du da? Mandre som sin helhet, ja. Ja, det er intensjon. Det begynner egentlig å runde av det for meg, så vi fikk jeg flere spørsmål. Ja, og du hørte noe annet ting, fordi jeg har sagt meg en million. Hvorfor holder vi på sånn? Hvorfor bruker vi på det? Eller hva er det vi sparer til? Det er en annen debatt om vi skulle spart til å kjøpe hytter eller båter eller hva som er. Det eneste som vi har sett på med er selve forvaltningen. Så når vi har mer penger, så kan vi fremtiden se hva vi bruker det til. Men det er en annen debatt. Det er ikke noe vi har tatt stilling til. Hvordan vi ønsker å bruke penger til.
selvfølgelig. Og det jo selvfølgelig ikke garantert, og det derfor jeg også ønsker å spille på, ikke bare mannlig styre, fordi det ikke sagt at du sitter i et styre eller vet at du har interesse for det. Derfor ønsker vi å hente kompetanse fra hele mannlig, og overbevist at det noen som har interesse om det, til å sette seg inn i det. For det, hvis vi får starte på dette her nå, så kan vi få en erfaringsoverføring, og så kan vi nye blokk der. Du trenger ikke være ekspert for å velge hvilket fond du skal putte inn i, når han skal forvalte det, han trenger å være en ekspert. Pengene kommer nok til å gjøre det så enkelt som mulig, og så har det stående under BK, for da har det ikke noe mer mannlig å gjøre sånn sett. Og så er det veldig lett å få overført, fordi dette månedlig sparingsbeløpet nå kommer fra plass. Hvis vi går fra BKs drift, da intensjonen i modellen, da det mye lettere å få det fra BK og ut fra BK enn min, der vi skulle spares. Spørsmål? Man legger du mindre justeringer. Det gjøres mindre justeringer. For det det som er sikkerhetsmessig. Ja, det da, hvis det skulle være ønskelig å for eksempel bytte til en annet indeksfond, eller om du skulle kanskje kjøre opp eller ned denne månedlige sparingsgruppen. Det det jeg drar ut nå. Alle verdipapirer som du tar ut avkastningen og realiserer, det 25% skatt. Det da til Rundbjørn? Er det du også skriver? Nei, ikke som du skulle satt med. Det kan hende foreningen har en annen tenkepalle, for akkurat nå får vi levert avkastning til mannens egenheter, som ikke avgiftspliktig, men det forskjellige typer. Så det må jeg i så fall lette. Ja, hvis ikke det flere spørsmål, så vi klar for å stemme. Det tar Anders av oss. Tusen takk! Yes, men dere har ikke en sammenhengning, så det krever da et ordinært beta. Hvis ikke det flere innspill, så jeg ber de som ønsker å vete dette, så er det nærmest som det, rikker opp hånden. Nei, jeg trenger ikke noe telling, det et påbøndende flere. Vi har Mandler kommer til å legge inn en søknad hos BK, der de må
vet hvordan vi skal telle til det. Dere har avtalen, men dere ser litt I saksdokumentene til det som sendt ut på forhånd. Hvis ikke flere spørsmål eller innspill, så tar jeg rett på avstemningen her. Ja. Ok, da vil jeg be de som... En et pengeforbud en flerta som kreves, under flerta. Så jeg som ønsker at denne avtalen skal vedtas, rekker opp hånden nå. Ja. Nok en gang over den her Yes! Da går vi videre til utredningsforslagene. Vi skal også sende til de som helhet, og ligger også beskrevet I dokumentet. Men så jeg kun svart-hvit I deres dokumenter, så de kommer I farger på skjermen her. For der vil de endringene helt I gjøre. Vi skal også få ganske kjapp gjennomgang her, så det mulig å gi innspill I forkant, og det selvfølgelig lov til å ha innspill en vei. Første studie nummer 8. Som egentlig bare å fastsette hvordan manglerutstyret velges. Det såpass viktig del av vår lynforeningsbedrift, at vi ønsker at det skal fastsettes I en statutt. Så det at det tillegget dere ser her, gir at det velges av påfølgende formål. Spørsmål og innspill? Nei, hvem ønsker å vedta denne statuttendringen? Det krever 2/3 flertall her. Og jeg kan ikke nevne det, men det kan kreve skriftlig avstemning hvis noen har lyst til det, men jeg håper å unngå det. Så det veldig tykkert. Yes, hvem stemmer for å vete denne statutendringen? Høyt og ikke høyt. Ja, det også et overveldende flertall. Så da det nedtatt. Neste statutendring. Jeg ikke liker de representerende av disse statutendringene. Det mye fastsettelse av praksis, så derfor vi tatt for det går ikke. Her det bare å legge til årets foreleser I listen over arrangementer som omfatt av og for å vise det. Det arrangement som arrangert I mange år, og det skal være et arrangement som til å omfatte arrangementet. For de kvinner med alle dere ser. Spørsmål og innspill? Ok, vil dere ikke hendene være de som ønsker å be på denne studieringen? Det også et 2/3. Se videre. Her det to studier vi ønsker å endre I ett, og det fordi de har såpass mye med hverandre å gjøre, at derfor tar vi begge to og kjører de samme endringsforslag. Begynner du ser det her? Det har du også I materies. Så du kan nå se det her, også der. Det vi vet ønsker å legge til et tillegg her, hvor det står at den høyeste rangen du oppnår mangler ved fremmelse på banen I Petterpress, det kommandør. Og det altså slik praksis I dag. Ingen vil oppleve til noe høyere enn kommandør på Petterpress. Flankkommandørrangen en rang som ikke I aktiv bruk, hvertfall ikke akkurat de siste årene. Det vi ønsker at flankkommandørrangen kan bli på en måte noe som henger høyere enn kommandør, og man kan oppveies på større arrangementer enn mangler. Som for eksempel under ruta eller jubileet. Litt av vitsen her det da fordi vi under utredelsen av en ny viseadmiral merker at det ganske vanskelig å finne ut hvem som hadde lagt en mye innsats for mannene etter en studien din. De som har vært der og forholdt til forskjellige personer. Noen bidrar mye nå, de som har gått ut. Det ikke sikkert det samme som bidrar mye om 5 år. Men vi ønsker på en måte, hvis man for eksempel kan oppføre de som bidrar mye nå til flaggkommandør, og ha en oversikt over flaggkommandørkorpset, så kan det også være lettere I fremtiden å finne nye viseadmiraler. Hvis dere har med på den. Så det måte for å kunne gi ekstra utmerkelse, framfor det bare måte at de som kommer på Venterpress får den høyeste utmerkelsen. Det som også endres statutt 19, som I dag sier at kommandørkorpset gjenopprettes. Det en statutt som I seg selv egentlig betyr veldig lite I praksis, og det gir egentlig veldig lite mening I dag. Men jeg ønsker at den skal endres til dette. At kommandørkorpset består av mannenes tidligere former. At mannenes styre, og plikter seg til å initiere kommandørkorpset til større arrangementer I mannene. Som for eksempel ved jubileet nå. Da blir det sendt ut skriftlig invitasjon til samtlige tidligere formene I mannene. Og det ønsker vi også skal være praksis I fremtiden. Jeg spørsmål om det innspill til disse to endringsforslagene. Nei? Kan dere ikke opphånden dere som ønsker å
alfabetet, disse to forslagene. Da det noen som vet at. Yes! Endringsforslag nummer 20. Det til bare å legge på en status til hva som praksis. Nemlig at årets forelesebegynnelsen deles ut under arrangementet årets forelese. Og ikke på generalforsamling. Ja. Ja, jeg ser at Solo sa på og Solo sa på. Det konsekvent ellers, så vidt jeg ser, men jeg ser at det bra. Enig, så det kommer til å endre ut når du skriver på den. Nå er det kjøpet. Ja. Det er den siste utgangen. Det er, ja. Unnskyld. Her ser vi at det en liten feil her, for også det ikke var oppdelt noe jeg svarer til. Det er jo snekt til at vi ikke har fått den siste utgaven. Det som står der, at det skal være... Ja, vil du si det, Frida, siden du som fremstått... Ja, nei, det står i... Hvis vi ser i papiret, så står det noe annet enn på påfølgelsen. Det er det papiret som er riktig. Papiret er enig, ja. Beklager dette, det er papiret som er riktig på det. Nei, da foreslår jeg at det legges inn noe minst.
Så hvis, ja. Så må også punkt, i starten av setningen, at det var minst 5 medlemmer, ikke bare 5 medlemmer. Ja, det for å åpne opp for at det flere, flere ordfører. Ja, det står ikke, jeg skylder å sette av det. Ja. Så hvis vi legger til endringen at minst 2 profiler i stedet for 2 profiler. Yes, skal vi ta en avstemning på det? Opp med en til den spørsmålen skal vedtas. Ja, det igjen 2 profiler. Yes, siste forslag til en ny spørsmål. Det rett og slett en mistillitsstatutt som åpner for å fremme mistillitsforslag mot vandrestyret, hvis de forsømmer sitt arbeid. Bakgrunnen for det at i dag mulig for vandrestyret å kaste rundt hvis de forsømmer sitt arbeid. Og vi tenker det naturlig at det noe som går begge veier, at vandrestyret også kan kastes hvis de forsømmer sitt arbeid og ikke lenger har vandrestyrets tillit. Så det statutten i sin helhet, en statutt nummer 20. Yes, er det noen innspill eller spørsmål til slutten? Ja. Hva kreves for å levere mistillitsforslag? Det kreves at det innkalles en ekstraordinær generalforsamling, og det slik det fremkommer av statutt, eller slik paragraf nummer 15 i slutten. Og det krever at minst, hva blir det? Det noen formuleringer der på hvor mange som har kastet inn noe annet. Så det er allerede kvalifisert i en tidligere statutt hvordan man skal tilføre fremme. For å fremme en ekstraordinær generalforsamling. Men vi mener at terskelen for å kaste styret burde i hvert fall være sånn at det må fremmes en ekstraordinær generalforsamling. Jeg mener det et bedre krav som skjer. Yes, sånn ja. Også her da. Ja, absolutt. Ja, det står her. Du må kalle sin tekstordinære generalforsamling, slik du skjønner om vi har paragraf 15. Så da har du, kan først sette et mistillitsforslag, og så kalle inn på generalforsamling. Så er sammenhengen der, da. At, at jeg som person kan levere mistillitsforslag, og så kan jeg kreve at du skal innkalle sin generalforsamling. Men jeg tenker det er greit at det kan presenteres, men du kan presentere et mistillitsforslag, men du vil ikke gyldig følge med til å ta en ekstraordinær generalforsamling. Så hvis du ikke klarer, du kan fremme et mistillitsforslag, men hvis du ikke klarer å kalle inn etter din egen partforsamling, så blir du ikke vedtatt. Så jeg tenker egentlig at det ikke nødvendig å legge til mer hvis jeg ser det. Er det noen flere meninger rundt det? Ja. Jeg synes det ikke fremgår så, så greit til å si da, fra teksten. Ja. Jeg har vanskelig forstått om å kalle inn et ekstraordinært partforsamling før du leverer mistillitsforslaget. Ja, jeg tenker at man først leverer mistillitsforslag, og så må man kalle ut en ekstraordinær forsamling for å gjøre det bedre på det. Men kanskje, ja, jeg kan si hva jeg er enig i, for så vidt. Ja. Er det flere tanker på det? Ja. Og det skal sammen med mistillitsforslagene representeres i nye kandidater. Hvis jeg ikke har noen kandidat, kan man da ikke melde mistillit? Nei, det kan man ikke. Man må ha et alternativ å velge. Man kan ikke gjøre en situasjon hvor man har kastet styret og står uten noen. Kan hvem som helst sette en valg interaksjon her? Jeg kan finne til å lese den. Den her, Anders. Ja. Hvis mannelystyret eller en mannelytt fra hvert klassetrinn, og et samlet antall på minst en tiendel av de aktive studenter. Hørte alle det? Hørte alle det? Nei. Ok. Hvis mannelystyret eller en mannelytt fra hvert klassetrinn, og en minst en tiendel av de aktive studentene krever det. Yes. Så da må man til styre ikke gjennom det kalt. Nei, det står heller. Eller. Eller, ja. Men, ja.
Det är det ju inte fick det där. Ja. Men är det önskar jag lägga till ett tillägg där liksom. Ja, jag har bara sidan med B2-chef inte kommer att gå av den som mister lite syre. Så bör du ringa en B2-chef som jag håller generalförsamling. Ut 15 så står det att det är manligt styre som inkallar till generalförsamlingen. Ja. Så då har vi det menar att vi då säger ja. Kraven i 15 är uppfyllt, men det är inte manligt styre som kallar in. Det är de som har framme mitt förslag. Det var
fra studenten. Ja, Simon. Da vil jeg bare copy-paste første setning til 15 i denne studenten her. Hvilken man? Tenker du på at det hvem som kreier på talent? Ja, det på en måte bare vi har 15 her. Bare har fiksen en gang til. Ja, det kan jeg være. Vi stryker at det som nevner til 15 og skriver heller kravet inn til 15, men nevner ikke til 15. Thank you.
forslag. Så vi kan lese inn noen nye forslag. Det er litt usikkert om den
endelig fornyet, nå det Vips tar jeg over. Det håper jeg selvfølgelig på. Her ser du at vi har fått tatt ut av disse 50.000 i henhold til den gamle avtalen fra BK, som nå ble fornyet. Da henholdsvis 30.000 på forskningsskada og 20.000 på regatta. Ja, salget har jo sikkert å stå på siden her, det inntektene vi hadde, men vi har tatt på rekvisita på 8.349. Det fordi vi selger mange av tingene litt billigere, sånn at alle har mulighet til å kjøpe seg mannegrenser, hvilket synes det for dyrt. Blant annet så gikk det litt i tap på enkelte små produkter. Også dannlig det ofte et mye billigere enn det skal være. Men det såpass liten post. På kostnadssiden så har vi disse arrangementene som ikke har noen inntekter. Generalforsamling nå tentativt 10.000, for det vi har sagt da. Vi har selvfølgelig penger mer. Det det at vi subsidierer hver eneste før det ligger med 10 kroner. Eksamensgiller, mar. Ja, dette da bare et plass om andre. Som Anders nevnte, så har vi jo brukt masse penger på kraftgangen, den ikke drita, vi har kjøpt masse utstyr. Og da har vi faktisk brukt 74.949, inkludert de 40.000 vi fikk av instituttet. Finanskostnader, det ganske mye. Det Visma, altså dette regnskapsprogrammet som jeg bruker, har litt. Det ikke veldig betydelig, men når vi har 15, 16, 17 kontor i Mandelet, så det klart at da krever banken sitt. Og det bare noe som trekkes månedlig. Så har vi også da sosialkostnader. Det da kostnader brukt på styremedlemmer, som en vatt på gallet vi har på. Og det da under budsjettet av det Anders og jeg satte, eller vi egentlig sammen alle ble enige om på strategisamlingen i sommer. Jubileet så det en ganske stor post, ettersom de ikke hadde dekning til å betale vaktholdene og rengjøringen etter endt jubileet selv. Da betalte vi det, i tillegg til en støtte på 60.000 under jubileet. Vi lagde bordtennisutstyr, ja, det blir jo litt. Folk slår som en rakke. Møtemat, det på styremøter. Julkort, enkelte småting. Mikrobølgeovn, det har vi fått. Det var ganske smooth. Jeg liker ikke på toast, ja. Det fri, altså. På undringsmiddager, da har vi hatt undringsmiddag med administrasjoner, altså flykjenter vi ikke vil være med. Og også teambuilding med Ruka og Tripulere, for å bli litt bedre kjent. Så det egentlig bare matfilter. Dette essensen av det som har skjedd på bedriftskonto. Det vil si at jeg har gått mye mer penger inn av disse konto i hele andre. Men dette det på en måte vi ender opp på sånn, i år av resultat for oss i andre. Eller andre bedrift. Grunnen til at vi har gått mye minus i NVA, at først og fremst måtte vi registrere oss. Nå har vi bedre. Vi hadde avgiftspliktig inntekt som var over 100.000, så det hadde ikke noen valg. Nummer to, så det er klart at støtten til DNVGL var betydelig. Det andre, altså vi har det har vært MBA på regatta blant annet. Og det er mye forskjellig som kommer inn i dette her da. Men sånn sett så det egentlig en estimert figur som ikke overfører meg noe sånn veldig. Og målet til meg og Anders var å bruke mye penger. Det var vel det Anders sa på sitt valgmøte, var det ikke? Og det synes vi var klart. Vi har brukt mye penger på dere, sånn som vi spurte. Er det noen spørsmål bare til den første dagen her nå? Si av Anders. Det var den her siste her langt. Gikk det til noen spesifikt, eller? Ja, det gikk til undergruppene. Det er de som søker spesifikke ting. De blir betalt ut i undergruppene, sammen med penger fra driveforbundene til sin helhet. De har vi da, vi har fått en betaling, og så har vi blitt innbygget mer penger nå.
men det da egentlig neste styrhøyde. Så de blitt betalt ut til grunnbyttene som søker for spesielt ting, ikke til grunn. Men, ja, bare sånn at det klart at det på en måte, penger fra instituttet både en gave vi fikk i underskjubileet, som var 20 000, i tillegg til at vi fikk underligget, vi søkte om stående til gratisgavingen, så vi tog også underligget 40 000 da. Bare så det klart, at det to forskjellig. Ja, så vi har fått gaven, men da har vi ikke cashet inn den da. Det kan jo også sies samme på Ocean Space Race, som har sagt det billig i hvert fall. Det jeg fikk høre på Ellen som bekreftet det, at vi får igjen i år 20 000 for takk god innsats under Ocean Space Race. Takk skal du ha. Egentlig veldig veldig greit. Egentlig er det eneste opp der. Akkurat litt litt minus, og det akkurat det vi vil ha. Da ser jeg her da, så ser jeg for det her. Åreturen har jeg ikke brandutrykning tatt med. Og det meste av det positive er jo gått inn og ut. Det er ikke bare å få åpne av det. Hadde jeg vært en del av det også. Der gikk vi litt mer i minus, men fortsatt ikke noe mye mer enn det jeg hadde presentert med. Ettersom vi hadde fått så mye andre innvendigheter fra da støtte regatta. Her tok jeg med MBA, fordi akkurat i dette tilfellet her så ventet det seg. Ikke at det skulle være en mål på MBA, men det var greit fordi det var såpass mye som kunne avskrives da. Ja. Så det er ikke noe ekstraordinære kostnader her, men vi ser da fra den drikkeboden. Ja, drikkeboden. Så det veldig bra. Dette var på en måte en veldig kort presentasjon av økonomien. Det kan bli veldig langsagt hvis jeg skal presentere veldig mye mer, men det er bare å komme med spørsmål og kommentarer nå. Nei. Okay. Da er det en liten surprise. Så
min rolle er ikke å passe på hva pengene blir brukt til, men at de blir brukt til det jeg ville sagt at de blir brukt. Dette er ikke ment å gå på, på en måte, Bjørn personlig, og jeg har tatt det på Mari, siden jeg har kalenderåret 2016, så jeg har 4 måneder fra 108 fra Bjørn. Det som er viktig her er at vi ikke lager på en måte lynchestemning. Det som er viktig er at vi går på systemet, at handleøkonomien blir ført sånn at den forståelig, den gjennomsiktig, og den går til den skal. Jeg en stor forkjemper for å bruke penger, så jeg har vært veldig glad i at det skjer, men det som er viktig er at vi bruker penger på i fornuftige tider. Jeg var ikke bare veldig lat som ikke gadd å lage slides, men jeg tenker at det som er viktig her er at vi på en måte tenker over at dette ting vi enige i, at dette som penger er brukt. Så jeg representerer dere som nå blir tidens tre-part i å brille. Ja. Det er 4 ting jeg har funnet. Først og fremst så er det engangskontingenten fra Ruskasse. Der betaler jeg, når vi leverer den på Mandelø, så betaler jeg 100 kroner av hva jeg får med, til Mandelø. Disse pengene går rett ut igjen til fadderstyret, som vi sånn ikke tentativt har. De pengene blir ikke loggført i det hele tatt. Det føres inn i kriterier, det er umulig å face de pengene. Så i teorien så kan jo på en måte en faddersjef bruke 5000 kroner og ta de siste 20 i lommen. Det er et problem. Her er vi nødt til å bli flinkere til å følge med på hva de pengene går til, for det er ikke en teknisk undergruppe, så derfor har vi ikke samme oppfølgingen som vi er vant til å ha med alle de andre undergruppene. En annen problem jeg har funnet er at, som noen vet, så har vi en rabattordning på styremedlemmer som drar på gala. Det er 50%, tydeligvis redusert fra 5 gala til 3 gala, så hvis du drar på 3 gala, så får du 50% reduksjon. Dette er fordi vi som andre ønsker at styret skal dra ut og representere oss, og få knytt kontakter vi sender med folk på andre styrer. Det er vår favør, derfor gjør vi også. I år var det sånn at et styremedlem valgte å dra på 2 galler. Det ble derfor gitt rabatt over 50% på den ene av de 2 gallene. Det betyr at man tolker dette som en stipendordning heller enn en rabattordning. For det tanken bak det var at alle skulle få like mye tilbake. Det er et problem, fordi da er det ikke sånn manuelle bruk på at vi ønsker å bruke pengene. Det vi vil med de pengene er at vi skal representere ofte, ikke at det skal bli billigst mulig som drar opp færre. Så der må vi tenke på hvordan de bruker penger. For øvrig så har vi noen taxiregninger, noen glemte noen gaver og mål på tur. Det er i og for seg greit, men vi må være forsiktige med å ikke bruke, altså når styrer drar på gala og skal betale taxi, så betaler de for egen regning. Det gjør de så sett veldig, veldig ryddig. Men det har vært noen ting som har vært å dra hjem på. Det har også vært noen forsikringsgebyr. Det er en reell utgift på, som gir oss ingenting tilbake. Det er vi alle ganger til at det ikke skjer noensinne. Så det vil vi at skal slutte. Ellers er det denne avføringen som Bjørn er litt inne på. Det er rett og slett vanskelig. Manuel er ikke en organisasjon som er lett opp for å bli en avført på den måten enn vi har tenkt. Vi har veldig mye mer utgifter enn inntekter, så der må man legge inn en subjektiv vurdering, det er en kjønnsvurdering. Her har jeg fått opp Bjørn på det punktet. Han er veldig klar, han har valgt en prioritering, han har lagt seg på en linje. Han vet hvordan han synes at dette bør være. Og det er vurderinger som jeg har vært enig i. Det har vært ryddig, det har vært konsekvent. Så der har jeg bare konkludert med at det er greit. Det er litt annerledes enn det ville vært for Positiv MVG. Men sånn er det, vi er en helt annen type organisasjon. Så det er fint. Konklusjonen min for øvrig er, som både Anders sa, og som Bjørn har vist oss, er at dette er gjort veldig, veldig ryddig. Her i år så har det vært gjennomsiktighet. Det er noen ting vi ikke kan helt skjønne hva det er. Det har jeg spurt Bjørn om, han vet veldig godt hvor det kommer fra, så det er sagt at vi må begynne med å føre veldig tydelig hvordan dette henger sammen med Manuel. Det har vært noen små ting som er sånn en togbillett for en enkeltperson på ATP. Da må det stå hvorfor, i hvilken sammenheng, i hvilken Manuel arrangement, men Bjørn vet hvorfor, så det er eneste problem er at det må stå der, for det ligger klart fremme, det er alltid riktig, men det må stå klart og tydelig, sånn at det er en samme person som skal kunne gå gjennom og vurdere. Han har god kontroll, det eneste som mangler da, i forhold til denne padlerrunden, som da faller på litt utenfor systemet, siden det ikke er en
klassisk undergruppe. Så for øvrig så vil jeg si Bjørn har gjort en super jobb. Vi har økonomien vår I trygge hender, og det meste ryddig, det på en måte prosedyrene våre, som litt rotete. Det jeg håper at neste formann følger opp, at vi følger med på fadderutgiftene, for de ganske store. Det vesentlig for meg. Ellers så det all good. Yeah.
Det som er greia med modulene er at hvis
Da, det vi skal lære i hodet, vi skal brukes på prosjektoppgaven. Og det skal vi. Haha. Men det som sagt av selskjennet da. Og det som at du har både prosjekter og eksamen i modulene, i tillegg til fagene, og så skal du levere prosjektene i tillegg. Det som at det kommer til å være sånn neste år. Men du kan, hvis du finner fag som relevant for din prosjektoppgave din, så kan du droppe og ta på og så heller ta et fag, men det kan du søke om til fakultetet, og det ikke garantert at du får den søkningen godkjent, men det en mulighet. Ja, det var egentlig det vi hadde å si der. Jo, det gleder. Prioritering kjente å ha fortsatt en fattig på huset. Det betyr at alle som går prioritering i fjerdeklasse, kommer kanskje til å ha en ene eller stipendiatkandidater. Neste år så kommer han, så det to kubbemesterer. Begge går av på. Så da kan det være stipendiater som kommer til å ta en kubb, og da merker man det samme, hva er den pressen på å få veldig stikk på kubbefronten i tillegg. Så det er bare å si at de vet at det kommer til å bli hardt, og trangt med tid, veldig stikk, men de blir på ordentlig med sånne tidskubbemesterater som skal være med i veiledning. Men det er ikke greit at dere følger på det, så er det ikke for eksempel at det skal være en time i uka, men kanskje en 20 minutter er det best. It's learning legges med. Ja, Andrea. Nå så driver vi på i delegering som det er veiledningsoppgave til studiatet. Så sånn sett så får det et men der ser jeg at det vel ikke kan på et program, så det er veldig at det en person som er med alt arbeidet. Men sånn er det når både har en helsen og han er i sted hvor det er god. Og det var litt sånn uforutsett da. Men nå på studiefronten så er det også, nå vet vi på en måte at Asli Kjønsen og han er Roger Kjettene tar og tenner fri til deg. Det är lite mer förutsatt än det var kanske som helst. Det är viktigt att det är förutsatt att vi blir bättre då när det är så att vi har sedan satsat på alla möten i sin tid för sin samtidigt. Så vi fortsätter med det och pressar väldigt på det. Det är en kompetens till vi slutar ut. Strörning läggs med för vi blir switchar till Blackboard så dockor som ska komma till sommar för att fordi hvis ikke dere har lagt ned, så har dere ikke glemte materialer dere trenger. Ja, vi kan sende en mail eller en annen kjent. Ja, og så har jo, nå har jeg sittet frem, eller til sammen har jeg sittet et år, så har vi nettopp hatt valg. Jeg skal sitte ut dette semesteret, men til høsten så har vi en ny representant som skal sitte på høsten. Skal vi ha en pause til som er skadet?
De som ønsker en pause, legger på den nå. De som ønsker... Ja, tilleggsopplysning. Vi har planlagt å holde på til 8:15. Men så kan dere gå over tiden. Så ser vi klokka før du bestemmer dere for en eller to pauser. Og en av
Fettes-konserten så kjøpte det helt ekstremt mye drinker og sprit. Selv om jeg hadde dobla det uten å kjøpe noen rent alt. Og på Fossrebyggen var jo at noen smakte bygget, så slapp vi vintersnitt. Det er jo på den enkelte konserten, så det helt mye. Det gjør det veldig vanskelig å budgetere. Så vi går til arrangementene. Det var en betydelig utgift, det var 7500 kroner, vi brukte det. Og det var et valg vi tok på et tidspunkt i budsjettet hvor vi hadde overskudd. Men jeg står fortsatt for det mange. Så vi på Eurekris, som et kjempe underskudd, sånn som det står der. Vi hadde budsjettert med at, det skulle, at vi skulle selge ut. Vi mistet på 20.000 der, da hadde vi uansett vært et stort negativt tallet, men det var fordi vi visste at vi kom til å tjene mye penger på alkohol, vi kom til å få overskudd på kjørbygget, og noe overskudd på gallene, det var vanskelig å få til siden også. Så derfor tok vi det valget vi må lære inn en såpass dyr fest som vi gjorde. Revyen gikk i underskudd, dette skal jeg komme litt tilbake til på. Superrevyen gikk i overskudd, men gikk det går litt sammen, siden man bruker det samme utstyr og sånn. Ikke for Svimpro, humor kveld, begge to går riktig underskudd. Det også er at vi må solgte øl på begge to, så der vil man til at det litt underskudd. Memo fikk ikke solgt så mange vi hadde håpet, men det er også et arrangement som gikk ikke helt spenset av VMG, som fagarrangement. Det var veldig... Derfor kunne det gå så mye utslutt vi fikk veldig egentlig dekket av det vi gjør, i hvert fall nesten. Og trylleshow, og ja, det også gikk jo i underskudd. Vi hadde håpet at det skulle bli utsolgt, men det er jo vanskelig å få til også. Vinkurset valgte vi å subsidiere, fordi det hadde ikke vært mulig å selge så mye utsolgt. Vi følte at vi ville prioritere å ha litt billigere billetter da, for å realisere at folk skulle komme på det. Og sammen med salsa og kaffekurset, begge to ble subsidiert på den siden. Så vi valgte å subsidiere det overskuddet vi gjorde på fra alkohol, mest da, på det. Ja, og som du ser så er det snakk om ekstremt mange billetter. Så det å sette opp det budsjettet med billettviser, før vi egentlig visste hvor mange som måtte kjøpe. Hvor stor utgiftene skulle bli, hvor mye vi kom til å kjenne på øl, var en virkelig utfordring. Det var noe av det vi brukte veldig mye på. Som dere ser litt senere på denne her, så har vi fått et lite underskudd totalt. Men hvis vi da har satt opp billettprisen per billett med 10 kroner på denne planarrangementer, så hadde vi gått til overskudd. Så det er på en måte, det er små marginer og veldig masse å forutse. Vi brukte mye tid for å se opp på de ulike billettpriser. Også da antall at hvis vi har satt opp en billettpris, kanskje 50 stykker ferdig kommet, og da har vi gått tatt på å gjøre denne avgjørelsen. Så det mye avveininger til å komme tilbake. Hva er billettprisen? Hvor mange vil betale dette her? Hvor mange vil komme på dette her? Hvor mange får vi solgt? Og hvor mye av drikkene er det helt mulig å holde seg? Så veldig store tall og veldig små kvinner på USA og sånn her. Men vi klarte å gå til land, men noen siste avgjørelsen på en måte å senke billettprisen på forskjellbygget til 160 kroner. Det var et stort valg vi gjorde, og vi måtte gjøre det veldig tidlig, fordi vi måtte begynne å se det ble returnerende, men også studenter ganske tidlig før vi hadde alt på plass. Og jeg kan jo nevne at scenen viste seg å bli mye dyrere enn vi trodde, også i forhold til det vi hadde budsjettert. Ja, vi kan ta det sent, men det var et valg vi tok da, og måtte bare forholde oss til det scenen. Og var jo å arrangere jubileum som folk hadde råd til å gå på, og har også gått på flere av en tid. Så derfor ble det en sånn. Ja. Prøv å oppsummere de viktigste andre utgiftene. Det er kanskje den diverse posten
burde jeg jobbet litt mer med, men jeg rakk ikke det, fordi det utfattelig mye små ting som må til for et sånt arrangement, som dere kanskje kan se for dere, så mange utarrangementer. Men det viktigste jeg vil trekke frem er boka, jubileumsboka. Vi hadde fått beskjed om rundt 80.000 på det på ja, litt før jul. Og så ga de oss beskjed. Det var ganske vanskelig i forhold til hvordan de ga beskjed. De sendte ikke det på mailen, de kunne tenke dem på. Derfor ble det misforstått at vi skulle få rundt 80.000 og med 80.000, og at det var at vi skulle få kjøpe den moms. Denne beskjeden ble mistolket, sånn at de trodde, jeg trodde 106.900 var med moms. Det var det. Den ble 30.000 dyrere enn det vi visste på det tidspunktet vi sa ja. Og det var litt sent å snu. Hele tiden har det vært vanskelig å sjonglere med å sette pris. Vi ville heller ikke at jubileumsboka skulle bli for dyr for å få den solgt. Så vi satte jo den til 150-200 kroner. Vi har solgt 325 bøker. Vi har fortsatt 150 så fire tausinger i dag. Så ja, så vi har litt utstående verdi i de bøkene da, som andre vil vi ta over når vi er ferdig. Vi har fått en del spons. Ja, vi har fått masse spons. Takk til alle våre sponsorer, kjempebra. Vi har fått en veldig bra avtale med Mcash. Vi fikk 63.000 i kickback. Det kjempebra. Det da nettopp. Så det det vi faktisk sier. Jeg har nevnt overraskelsene. Trondheim Lyd og Lys har satt opp prisene for utviklingene sine, så vi måtte plutselig gjøre som en kjøpte i uka. Det visste vi da vi satte på styrrommet priser på noen ting. I tillegg så var det noen som jeg har nevnt. Og det de største grunnene til, i hvert fall store grunner til at det gikk som det gikk. Så er det vel siste nå. Ja. Så det er sluttresultatet vårt, minus 46.000, pluss 170 e-bøker, som kan selges nå, vi har solgt den i dag. Hva har de forstått til? Vi har 2,5% underskudd. Vi har omsatt totalt, penger inn, vi har fått på alt mulig, er 1,7 millioner kroner. Det er ganske mye penger. Så ja, et underskudd på 46.000 utgjør 2,5% av totalavsetning. Hvis vi tar da måten med bøkene som vi da på en måte selger til mange som de kan selge senere, sitter vi her rundt 2% negativt resultat, så vi sier oss ganske fornøyde med det. Ikke litt til at da vi fikk beskjed av mange at det går litt i minus. Nå går vi et dundrende overpluss som Rupa en gang til, så vi var helt klart. Så er det å prøve å holde det så billig som mulig for dere, og det synes vi er klart. Ja. Vi har jo nesten utlignet da, det er jo teknisk sett brukt at jeg oppskriver det. Dette var mannlig, jeg får kjøpe en gitarforsterkere, og så tjekke med litt penger.
neste hånd. Dette et spørsmål som ikke betyr så veldig mye nå, men kan bety noe i Pandia. Akkurat nå så Mugg og Chip Happens det samme, fordi at de som Mugg spiller Chip Happens. Men siden vi bruker mannene sitt utstyr når vi spiller konsert og tjener penger, så det en potensiell inntjening om vi tjener penger om vi skal... Man tjener kanskje 30.000 år på et eller annet år. Og grunnen til at det viktig å differensiere oss, at hvis noen av dere plutselig har lyst til å lage et band, så det kommer mange lytter, så dere kan bruke dette utstyret. Vi har bestemt oss for at alle penger vi tjener, bare legger med i kassen, så kjøper vi utstyr, men det går an å potensielt sett låne utstyret. En del av pengene går til Mugg, og en del av pengene går til dere som artist. Det er ikke veldig aktuelt nå, men hvis det blir et band, så vil det bli. Ja, og siden vårt utstyr brukes, eller deres utstyr, brukes på forskjellige kulturarrangementer i Manglerud, så tjener vi penger på at vi har dette utstyret, sånn at vi slipper å leie inn utstyr hver gang vi tjener noen 1000 kroner per arrangement, da, siden vi slipper å leie. Og Tiotter og Knå, for eksempel, så leier vi utstyr til 17.000 kroner og Lydmann. Og da kan man se på at det blir ganske store summer noen i den tiden. Og det sånn at alle dere kan bruke dette utstyret. Hvis dere kan, så da får dere få opplæring av oss og de som kan dette utstyret. Så det bare å komme og spille og leie og låne. Vi har også ganske omfattende reiser, og jeg kan si at jeg var det største verden i Norge er jo UG, så vi har en så solid regnskap. Vi har da nesten tatt med alt. Så her kan vi se hva vi bruker penger på, og hva vi bruker på, og hva vi tjener på. Og vi kan også notere at vi har rundt 6000 på blok etter konsertet, som ikke er en regnskap her, så vi kan ikke se. Det er litt sånn som Ragnhild sier da. Vi kunne ha gjort hva vi ville. Fordi at vi blir ikke sjekket. Kommer jeg sagt at vi har kjøpt alle tingene her, og så har vi brukt liksom 30.000 på fest. Så vi er kanskje ikke en undergruppe nå, og hvis vi kommer her utstyr, og plutselig har vi utstyr til 200.000 kroner en gang i fremtiden, så vil det kanskje være aktuelt å bli en del av mannene, sånn sett. Ja, det som vi tjener penger på, vi har fått litt støtte av mannene. Vi spiller konserter. Vi får tak i fra Indøk. Det er det som er noe. De har tjent 23.000 kroner. Så bruker vi fingerfond. Det er noen som vet det. Det er en statlig støtte av organisasjon som deler penger til folk som driver med musikk og har ønske om å søke om utstyr og spille av konserter. Påsetting var det på 17.18. Jeg har kjøpt av mye symboler, for det er han som er sitte. Men jeg har lyst til å kjøpe PA, som er et musikkanlegg, som for eksempel disse høytalene her. En av de som dere vil se teater senere i dag. Og jeg vil kjøpe en monitor. Det har en kostnad på ca. 90.000, som dere kan se. Kan dere få til? Det er vanskelig. Og så er det det som jeg ønsker mest, og det er at det er flere folk som skal gjøre med musikk i Mane. Fordi da er jo noen som spiller i Nyberg, ikke bare i band når det er litt. Og det er sikkert noen som kan spille av masse ting, og nå har vi fått et band-rom nede i kjellene her, som sikkert noen har hørt. Og det går an å bruke å spille av, så det bare spør oss. Og hvis vi får PA, som er et stort anlegg, så går det for eksempel an å spørre at hei, vi skal ha en jævlig brusfest. Kan vi få lov med andre i et fint? Så det blir jo godt. Woo!
så dette er hele meningen. Du har laget en ny video. Så vi får en ny ja, det var mye man kan gjøre. Selv om det litt viktig på skolebenken, tror jeg alle har stor nytte av å
kunne vite mer da, om aktuelle problemstillinger som jeg tror det beste forskjellet som møter i løpet av dette året. For eksempel i utføringsmark sitter det på jobbe med folk i forskjellige organisasjoner, forskjellige andre. Kan du snakke litt høyere, for det er så mye bak i kursen du har. Ja, det er det. Hvilke innføringsmark sitter det å jobbe med folk i forskjellige organisasjoner? Eller hvilke innføringsmark sitter det å jobbe med flertidige selskap? Min har hatt bare én konkurranse tidligere. Da var tema generasjon i, hva har kjønn å si? Så dette blir på andre konkurranse nå på nyåret 2018. Denne konkurransen kommer til å ha et helt nytt tema. Hva det blir er ikke helt satt nå, det stemmer. Vi får lov til å komme til å bli relevant. Har du forsøkt å lage så god kontakt som mulig? Har du prøvd å samle noen av Marins klokeste hoder? Vi har også et par andre med oss. Vi har Martin Østby, han leder på grafisk utfordring. Vi har Katrine Husby, hun programansvarlig, hun går i tredje klasse, for øyeblikk og utfordring. Vi har også nestleder Ingrid Lise Kjestad. Hun går også i tredje klasse og på utveksling i Australia. Det er som Jørgen Aksjesen. Han går i tredje klasse. Han har hatt PR og politikkansvarlig. Han har utveksling i USA. Og så har vi da Jørgen nummer 2. Ja, det politikkansvarlig. Og sist men ikke minst har vi da leder, Mari Sikstad. Hun går i tredje klasse for team på utveksling i Frankrike. Hun skal gjerne klare seg selv, men det kunne selvfølgelig ikke. Men jeg er så veldig opptatt av akkurat som leder. Noen spørsmål som kommer? Nei, da takker vi for oppmerksomheten. Thank you.
på sponsorinntekter, så det med å gjøre billettene vesentlig billigere enn det de reelt sett kunne vært. På utgifter så det helt klart hotell og matservering som trekker opp. Her gjør vi et bevisst valg i forhold til å trekke oss bort fra samfunnet i forbindelse med 100-årsjubileet. Men det koster. Til slutt så ender vi med et positivt resultat på 55 000 kroner. Det egentlig litt mer ønskelig, men det kommer først og fremst av to ting. Litt konservativ budsjettering, og også det at vi signerte flere sponsoravtaler etter vi hadde begynt å selge billetter. Det noen spørsmål? Ja. I utgangspunktet så er det Mandler-styret og Mandler som bestemmer hva pengene skal gå til. Men hadde det gått til oss, så ønsker vi selvfølgelig at det skal gå videre til MSK. Kanskje da for eksempel spres på de to mest. Wow! Yeah.
så har vi arrangert crash-kurs. Det lønn til den som holder crash-kursen. Og mat, eller snacks, som ikke kan tilgjøre deltakerne. Dritt har vi kanskje hatt litt uvanlig høyt I år. Det kom hovedsakelig på grunn av innkjøp av en iPad. For de som har vært på bedre-testing I det siste, så har det kanskje merket at vi alltid sender en iPad rundt med en spørreundersøkelsesform, der studentene måtte evaluere presentasjonen og hvordan vi synes at det gikk inn. Og så sendes resultatene til bedriftene. Og det noe vi har fått ekstremt god tilbakemelding på. Mange bedriftene blir veldig sånn overrasket over at det var litt av service. Så det egentlig innkjøp vi veldig glad. I tillegg kjøpte vi også en ny filter, en liten dagligvare der. Og så har vi også litt sånn diverse med fakturprogram, regelsystem, post, litt sånn ymse da. På sosialbudsjettet så har vi brukt verdens her. Det da hovedsaker, hyttur, middager, genfors. Ja. Så da totalt, ser dere resultatet der, vi 14 000 I pluss I år. Noen som har noen spørsmål? Det glemte jeg, beklager. I tillegg jo, det presentert, nå jo driftsbudsjettet, men så har vi jo gjort noen investeringer også, som sikkert alle klar med. Og det da 450 000 til en ny båt, og I tillegg 5,5 000 til honorarene som betalt ut for kursen. Så totalt på konto nå, hvis man regner med de inntektene som kommer der et par ventene som ikke har betalt, bla bla bla, så sitter vi med cirka 940 000. Fordelt for brukskonto og sparekonto. Det flere spørsmål, Lisa? Ja. Jeg har merket at dere hadde lurt på 7% rente på sparekonto. Det jo en forkjøringskårelse, så der kan det være lurt å gå og se andre sparekonter. Det ganske mange banker som tilbyr 1,6-1,7. Det helt enig. Hvis ikke det noe mer da, så det på tide å presentere Yeah.
den store pasienten nå, og vi prøver å spare inn på å fikse direkte skuespillere. Sånn i PC og en del litt sånn. Som ganske dårlig. Sånn, ikke minst, hytteture, som ja, årets høydepunkt. Synes det gøy?
ganske mye høyere på grunn av ja, den bruken. Da. Men det har jo vært så heldig at vi har søkt om litt mer penger som kjenner av styret. Så vi tror det nye året men det kommer til å gå bra økonomisk. Og så håper vi jo da at flest mulig har lyst til å komme ut her. Og leie båten som gjør at det vil gå rundt. Spraywood, som skal vi montere nå om noen uker.
Er det noen andre spørsmål til regnskapet? Ja. Hva ligger i avgiften? Det ligger i avgiften til rederiselskapet. Nei, redningsselskapet. Til Trondheim særforening. Det står her. Og havneavgiften. Også radiolisens. Det egentlig det. Så det over til det nye styret. Hvis vi som her kan komme med. Likevel så har vi tenkt vi tenkte at vi ikke skulle overkompensere med andre turer likevel, og prøvde å holde prisene rimelig for absolutt alle som har deltatt på dem. Glittertinn var en veldig vellykka tur, økonomisk sett, da gikk vi cirka null, litt litt underskudd, men det gikk noe veldig stort. Rørosturen hadde vi den siste store turen vi hadde, der gikk vi litt i overskudd. Selv om det ikke ser sånn ut, det hovedsakelig grunn av at vi fikk 4000 dedikert respons fra Mandøve for å redusere brettprisene. Som dere kanskje husker, så la den på 900 kroner før vi fikk hatt påmeldingen. Så vi klarte å redusere betraktelig på grunn av den responsen, at det var såpass mange som ville delt med. Ellers så har vi hatt en liten tur til bymarka rett etter jul. Der har vi kjøpt inn litt B. Og lage god stemning, som har fått sponset mange med. Som oppsummerer alle de utgiftspostene vi har. Vi har også planen om å kjøpe en sekk, som er viktig for denne perioden her. Den skal ikke gjøres før neste stortur. Der har vi fått spons fra rederiforbundet til å kjøpe B. Så vi har også fått vite at vi har fått spons fra SIT, som vi kommer til å få inn til sommeren. Tror vi på, som gjør at vi får en ganske god økonomi, mye penger ut med i neste periode. Så selv om tallene ser røde ut, så betyr ikke nødvendigvis at de er røde, men de er faktisk litt i pluss. Ok, jeg har ikke tatt med dem. Vi får
fremtid, etter vi får inn de pengene fra SIP, så har vi gått litt pluss. Og de pengene går til utstyrsinnkjøp, som vi blir givet til dem for de vi fikk sponsorer. Vi får mer støtte enn vi egentlig trengte da. Ok, det oppsummerer jeg. Først og fremst. Vi er på ture, litt billig. Yes. Vi startet jo året med tur til Bymarka i form av fantasologi. Da ble det Geitfjellet som skulle bestiges, etterfølt av Bommekammen. Det bildet tatt, ned til venstre her. Videre så ble det Gøtre, der dag nummer to. Da man lurte på enten på Gammelfrygget, eller en enklere fottur, eller ja, isbre, ja. Uansett, så kom surfturen, som ble veldig bra. Nydelig bilde her på høyresiden. Videre, så etter jul, så ble det en mindre tur til Bymarka, etterfølt av tur til Røros med mulighet for kiting og god stemning i stampen. Yes, etter det så ble det da bulletur, og det ble det hele. Så det skjer litt internt i Bo også. Vi har for første gang på veldig mange år hatt et styre, så ønsker vi å ta med Harald og Thea også. Så liksom med oss, som dere har styret, så har vi med planen alt som vi har gjort i år. Og vi har også da gjennomført finalforsamling, som dere ser på bildet her. Det blir veldig konkret. Hvor vi faktisk har medført statutter på Koma, så prøver vi bare å ta tradisjoner og verdier lite. Til mer overbi neste styre. Så helt til slutten av min prosentperiode som ledere, har vi tatt opp nye ledere. Det to personer som vi har veldig tro på å komme til å gjøre en fantastisk jobb. Og de står allerede blant oss her. Det også. Sånn at vi får ikke brygget mer
der vi har brygget alt hittil. Det vi har besluttet å gjøre da, å kjøpe den egen speidelen, som vi ikke faktisk kjenner, men da blir det mest sannsynlig litt mindre hjemmebrygg fremover. Vi har også laget tåkebrygga, ditt øl. Det har vi også tatt opp nå forrige uke, for det skal vi få bedre med en ny kjellerdrift, at jeg har mye
Det var litt usikkerhet om hva som skjer en kan selge, hva de ikke kan selge. Bare å bli stående når det egentlig er greit og sånn. Så vi, ja, jeg skal snakke med dem på mandag. Så det er det bra. Ja, bra. Yes! Innoveringen har vi gjort på kjøpet 20 liter, så er det litt større på 50. Kom til litt å spørre, er det litt hovedsomt å dra seg med seg rundt? Her er jo faktisk for 10 år uten å heim, så må du nesten ha bil. Og selv da er det litt lett at han blir skadet under veks og sånt. 25 liter er veldig greit å ta med heim, eller så greit som en bryggekjede kan bli. Og så er det sånn at hvis du brygger 50 liter spett med eksperimentelt øl som blir helt ræv, så har du 50 liter med ræv i valget. Men hvis du gjør det på 25 liter spett, så er det ikke så galt da, men det er 25 liter. Neste år. Og så er det litt forskjellig.
Men så kan du se en på SI bilder. Dette det vi gjorde over den røde streken. Deres presentasjoner. Veldig mye HMS på Carl og Anders, som lager båt. Vi hadde jo tok sånn at alle skulle lage båt som vi gjør i første klasse. Og så testet vi det i Lilleparken. Det var ganske morsomt, for det kan jo gjette hvor mange av de båtene som kantret og nesten sank. Nei, det var jo ikke alle. Det var vel fire stykker som kom i mål. Og det var selvfølgelig norske designer som vant. Det er jo... Gracias.
Det denne kjøttet Yeah.
Thank you.
jeg la jo opp for det. Vi da mannlig studentgruppe. Vi ikke undergruppe, men vi har vært et nytt prøveprosjekt for i år. Så vi skal være med i konfrontasjon. Først så vil vi egentlig bare vise dem hvem vi Vi da Jonas, Mindy og meg fra fremdelsene. Sebastian på fremdelsene fra andre klasse. Og så har vi også med Andreas Kolte som i Og så vil vi vite hva vi laget. Vi laget en side som skal gjøre det litt lettere å være med på når påfølgeren stinger til Vattenmars. Den ser sånn ut. Så hver gang man har lyst til å stinge på vers, men ikke kommer på hva man skal stinge, så kan man trykke på den røde tommelen. Så den linken kommer det bare nesten snakke litt om året som har gått. Vi startet jo nå i badeperioden. Prøver da å være synlige og sitte i god rekruttering til Mati. Det gikk bra. Vi fikk opp 14 nye medlemmer her. Så bor vi rett på litt tur. Så er det en portak. Startet arbeidet mot nesten store nytt rundt på oss, som var Ruka og Rukøvine. Det var en
Ja, vi har nesten på ytterdør.